rak kryss och ta den resten. Ta och skriv under på papiren här så släpp du några bråk senare. Ska vi se. Jag prövar så begränsa sig själv som hela tiden. Men lite. Jag tror du ska vara mer, lite mer sårad, alltså lite rolig, lite sån... Wounded? Ja. Ja. Det är grejt det, Hubert. Bara behåll det här vraket du så tar jag resten. Men först så må du skriva under det papiret här. Jag måste ju checka vad det är för något. Kul då. Jag måste ju checka vad det drar sig om. Bondegård? Är du gärn? Du stinker skikkelig med arbe og sånne bondegård altså. Jeg blir helt svett bare ved tanken. Det betyr ulykke å gå under en stige, ikke sant? Kom igjen! Dere to kaster dere bak stabberen og kikker fort, ganske fort opp for å se hva som kommer etter. Vær så god! Hvem er dere? Hva gjør dere her? Hvor er Gråtass? Hvem er dere? Og hva gjør dere her? Og hvor er Gråtass? God dag! God kveld! Bonden! Jeg skulle jobbe her, da. Kjenner, har bedt noen som vi kjenner om å rydde her. Om å rydde her? Med kalde kålrotstappe. Hva? Så dere skal redde kald kålrotstappe på loven? Midt på natta, liksom? Det rekker ikke så mye engang, for det er litt utslatt, liksom. Hvor er den? Det er sånn, ja! Stakker! Get me out of here! Får du et glass vann? Det er litt mye, men altså... Ja, vi skulle prøve, men... Herbert! Gikk det bra? Ja, kan det.